venner, og velkommen tilbake til en ny video! Ja. I dag, dere, så har jeg tenkt å starte en ny serie som vil si at jeg skal ha flere videoer av denne samme typen greie som heter Råd fra Eggster. Hvem er Eggster, spør du kanskje? Det er meg, det. Det er det folk kaller meg. Folk liker å bare tenke, det er Eggster. Eggster girl, Eggsboy. Egentlig så er det ingen som kaller meg for Eggster. Jeg er vel egentlig den eneste som kaller meg for Eggster. Det er et kult kallenavn, er det ikke det? Hæ? Jo, det er det. Jeg kaller meg det på privatprofilen min på Instagram. Jeg kaller meg det hvis jeg skal leke kul. I denne spalten så skal dere der ute, dere mine kjære følgere, og dere som ikke følger, men som har lyst til å være med på video, dere skal komme med deres problemer, deres dilemmaer, deres store spørsmål her i livet. Jeg skal prøve å gi dere noen råd, da. Jeg stilte dere spørsmålet... Hvorfor gjør jeg sånn her? Jeg stilte dere spørsmål tidligere i dag på min YouTube-Snapchat. Jeg heter YouTube-Agnette, hvis du har lyst til å være med i Q&A-er, eller i sånne her type videoer. Følg meg der hvis du har lyst til å være med på sånne her ting. Vi setter igjen videoen. Vi setter igjen. Det gjør vi. Skal vi se. En gutt har spurt meg om jeg vil gå på ballen med han, men jeg vil gå med en annen, men vil ikke knuse han. Så hva skal jeg gjøre? Dialekt on point. Du går bort til denne karen. La oss kalle han Petter. Ikke sant? Du går bort til Petter. Så sier du hei, Petter. Veldig hyggelig med et slikt spørsmål. Eller så kan du skrive på MSN eller hva dere unge gjør nå til dags. Petter, jeg synes det er veldig hyggelig at du spurte meg på ballet. Men jeg har dessverre spurt en annen. Godt råd. Ja. Wow. Starter bra. Det gjør jeg. Neste spørsmål. En gutt i klassa spurte om å bli kjæreste, og det vil jeg. Men de andre gutter i klassa vil bare si rare ting. Jep! Du vil... Ok, kjære deg. Jeg husker ikke hva det heter. Vi kaller deg Mina. Mina, nå skal du høre på meg. Kjør på. Kjør på, sier jeg bare. Hei, Agnete. Hva skal jeg gjøre når jeg skjever med gaffateip, men den sitter fast? Ok, la oss se da. Her har vi godeste gaffaen mitt. Og så prøver vi kanskje å shave leggene. Jeg har liksom sånn vinterpelsen. Så da tenker jeg at da kan vi bare shave det med litt gaffateip, for det funker jo dritt bra. Sånn her. Det var ikke så ille egentlig. 1, 2, 3. Å nei, den sitter fast. Hva skal jeg gjøre? Da kan du jo prøve å sleike den da. Sleike vekk alt klistret rundt. Hva er det jeg gjør med livet mitt? Og da skal du se. Da går jeg. Da går den med en gang. Og der har du rådet ditt. Hvordan skal jeg kysse en jente? Gøt, men. Nå skal jeg vise deg hvordan du skal kysse en jente. Lener deg inn. Lener seg inn. Og så, når du er liksom ganske nære, så tar du hånda. Og så lener du deg inn, og så lukker du øya. Og sånn. Sånn gjør du det. Hva skal du gjøre når læreren spør deg om noe i timen, men du vet ikke svaret? Vet du hva du gjør da? Du sier, lærer, hva hadde du svart på denne oppgaven? Hæ? Det har du ikke tenkt på kanskje. Der har du svaret ditt. Funker hver gang. Når en gutt du ikke liker på den måten, liker deg på den måten. Ja, hva skal jeg gjøre da? Er det det du mener? Hva gjør du da? Da sier du, hei. Johan, hvis han heter Johan. Hei, Johan. Hyggelig at du liker meg, men jeg får ikke lov å date av mamma og pappa før jeg er 40. Lykke til her i livet. To gutter liker samme jenta. Hva skal hun gjøre? For det første, you go girl. Du må være en knakende bra jente. Altså, det som er greia da, med dere der ute som går kanskje på barneskolen, da er det litt sånn, hvis du liker en, så må du bli sammen med den personen en gang. Jeg var sånn at hvis folk spurte meg på barneskolen om vi skulle bli sammen, sånn, hei, da skal jeg bli kjæreste, så tørte jeg ikke si noe annet enn ja. Altså, de kom gjerne ikke til meg sånn face to face, da. De sa det enten på MSN, eller fikk en annen til å spørre for seg, altså, dere vet hvordan det fungerer. Så det endte jo med at jeg hadde liksom et par kjærester samtidig alle til. Jeg var en playa på barneskolen. Men dere trenger ikke å være sånn dere. Hei! Jeg liker to gutter, og jeg liker de like mye, men... Det er to forskjellige gutter. Men ja, hva skal jeg gjøre? Ok, ett sekund her så trodde jeg det var to gutter som var den samme gutten. Ikke stress så fælt med gutter. Altså, det er veldig mange av dere jenter som stiller meg råd om gutter. Som om jeg er liksom the love doctor. Det er jeg jo selvfølgelig. Nei, ja. Vi går videre. Du sitter i klassen og har selvfølgelig lyst på mat. Det er helt stille fordi alle leser bok. Plutselig rumler magen din. Alle snur seg. Hva gjør du da? Vet du hva de gjør da?
Du sier, ikke se på meg, det var Turid som gjorde det. Jeg lover. Og der er det ikke problemet ditt. Hva gjør du når du snubler foran hele skolen? Da reiser du deg opp, og så sier du, ikke se på meg, det var Turid som tryna. Det er alltid Turid som tryner. Skyld på Turid. Funker alltid. Du har eksamen i morgen, og burde du lese, så ber crushet deg ut på date i kveld. Hva gjør du? Du sier, jeg har eksamen i morgen. Sorry, Mac, jeg må lese. Men vet du hva? Du skal ikke bare ta en eksamenspils etter det er ferdig i morgen. Ikke dropp eksamen for en dude eller en jente, uansett. Ikke gjør det. Det er ikke noe lurt. Det er ikke smart. Hei, jeg heter Ina Marie, 12 år, og lurer på hva jeg skal gjøre når læreren er sur. Og sier bare nei, og du holder på å pisse på deg. Hva skal jeg gjøre? Da sier du, kjære lærer, fru, frøken. Vil du tørke opp tisset mitt under pulten og på stolen min om 5 minutter? Eller vil du at jeg skal kanskje få lov til å gå på do da? Og hvis ikke så blir det en stor vaskejobb. Jeg kommer til å sitte her, og jeg kommer ikke til å tørke en dritt opp av det her. For det er din skyld. Hvordan takle depresjon og angst? Jeg har aldri vært utsatt for angst. Ikke depresjon heller. Jeg har hatt mange vonde, vanskelige ting i livet, som jeg ikke har fortalt dere om. Men hvordan man takler en kjip periode i livet, om man kan si det sånn, som alle har. Det man bør gjøre da, er å koble litt ut. Finn noe som gjør deg glad. Bare få liksom, koblet hjernen helt ut, da. Det er et godt råd. Stå på alle der ute som har det kjipt, som kanskje blir mobba, kanskje som har angst eller depresjoner, eller hva som helst, hva det måtte være. Ikke gi opp, det mener jeg. Det blir alltid bedre. Hvis man bare holder ut, så blir det bedre. Tjukka-tjing, det var de rådene jeg tenker å gi dere denne omgangen. Fortell meg gjerne i kommentarfeltet om dere vil at dette her skal være liksom en ting jeg fortsetter med. Jeg har veldig lyst til det, så gjerne si at dere har lyst til det dere også. Legg gjerne igjen en eller to, det går ikke, men en tommel opp hvis du likte denne videoen her. Og så må jeg bare si at jeg har bursdag om en uke. Det blir gøy alt. Ses neste video. Fint, ha det bra, ha det, ha det, ha det, ha det, ha det, ha det.